ingen pussepause, praktiseres punktum. Vi tar fatt på neste arbeidsøk. Så stå på hele tida for faen. Er gira som faen, på gir dem noe smart og sier dem noe annet. Har byttet etternavn til gatas P og skriver kontrakt. Spytter gateparlamentarisk, har stilen intakt. Denne skiva beskriver da Egypt og Libyas folk hadde fått nok og tok til våpen for å si ifra. Tankekorset reiser seg mens NATO flyr fyrer av dyre raketter. Mens liv og framtid er det som den trygger da. Mens verden krymper kjøtt, byr vi på snakk og på takt. Vi er fortsatt på vakt, vi splitter ny superheltdrakt. Produsenter, rap, gruppe, DJ, team, graffiti, crew. Jesse Gatas P siden 1997. Det er 2011 og protest mot krigene. Og hvilket annet år som helst, bare drit i det. Album er ploppa fullt av gjester, trivelig det. Og det er revolusjonelt, vi skriver det. Yes, det er disse tre, lar jeg nesten ikke fred. Forresten, Aslak har blitt frelst og er ikke med. Så vi har byttet han ut med Jester. Blir ikke det mest annerledes du har sett, men likevel. Og hvis du planlegger fest et lite sted, så bør du ha noen beats av Jester og drikke til. Og ikke tenk engang på neste drikkested, for gatas parlament er best. Jeg sier ikke mer. Ja, ingen ringer en ringreven fra linje 5. Gatas er tilbake, ring Ingeling Killinggren. Vi er kommet for å gjøre skills inn igjen, for å gjøre landets rapper etter single menn. Og du kan tenke deg hvor du kan stappe singeren dem. Simpertons blir simpertent, singla ut og send hjem. Sintere enn sinna saft med sin sitron og sinne. Men spiller ingen rolle, vi spiller til vi svinner hen. Jeg sa det i cypheren at gatas funker som kashaka krabba. Sakte men sikkert til vi har underlagt å selge kartet. Makkeren vår Aslak skal slutte, ha det bra og takk for alt ass. Mye andre gutter har ikke lagt opp via gatas parlament. Gatas parlament. Politidirektør. Jo, men 5 år har gatas parlament. Vi trenger et så stort. Forstående.